Vurderer du å starte med import av mat og drikke for videre salg i Norge? Da det ganske mye du må tenke på før importeventyret ditt kan begynne. La oss ta en titt. For å unngå at forbrukerne blir syke av matvarene du tar inn, finnes det lover og forskrifter som du må sette deg godt inn i. Du må også tenke på at importerte varer kan utgjøre en fare for dyr og miljø. Trenger du veiledning, ta kontakt med Mattilsynet. Det finnes ulike regler i forhold til hvilken type matvarer du vil ta inn, og fra hvilket land. En rekke matvarer fra land utenfor EU skal kontrolleres på grensen av Mattilsynet. Dette gjelder animalske matvarer slik som fisk, fiskeolje, kjøtt, melk, egg og honning, og i noen tilfeller vegetabiler som nøtter, grønnsaker, krydder med mer. Denne kontrollen gjøres ved en av våre grensekontrollstasjoner, før du kan frakte varene til eget lagersted. Når du har bestemt deg for å starte opp, må du først registrere deg som ny importør hos mattilsynet.no via våre skjematjenester. I oppstartsfasen det også viktig at du sjekker ut reglene som gjelder mat og import fra andre etater, slik som Tollvesenet, Landbruksdirektoratet og eventuelt Debio. Før du bestiller varer, må du sjekke om produktet kan være skadelig for forbruker, dyr eller miljø. Dette kaller vi en forhåndsvurdering. For en del produkter kreves det ulike dokumenter slik som helsesertifikat, analyserapporter og lignende. Det viktig at du velger seriøse leverandører og stiller krav til dem. Du skal kunne dokumentere at du har systemer og rutiner for å sikre at matvarene trygge og at regelverket følges. Dette kalles internkontroll. Mattilsynet kan komme på tilsyn når som helst for å undersøke at du følger regelverket. Når alt dette på plass, kan du begynne å importere. Mat og drikke som skal innføres direkte fra land utenfor EU, må forhåndsvarsles til Mattilsynet før forsendelsen ankommer Norge. Det 2 ulike meldesystemer for dette. Varer som skal gjennomgå grensekontroll skal meldes i EUs meldesystem Traces. Øvrige matvarer importert direkte fra land utenfor EU skal meldes i Mattilsynets skjematjenester. Hvis matvarene dine innføres fra EU, det ikke meldeplikt. Når varepartiet ankommer det lageret som registrert som første mottakssted i Norge, må det gjøres en fysisk kontroll av varene og dokumentene. Dette kaller vi mottakskontroll. Import av mat og drikke som du skjønner en lang og krevende prosess, og det kommer med et stort ansvar. Du må kunne sikre at dine varer ikke skadelige for forbrukere, dyr eller miljø. Konsekvensen av at du ikke følger regelverket kan være at du nektes import av dine varer. Tenk derfor nøye gjennom hvilke produkter du vil importere, og sjekk opp hva du må gjøre før du starter opp. For mer informasjon om import av mat og drikke, gå inn på mattilsynet.no, eller kontakt oss på 22 40 00 00.